Da skal jeg rette på oppgave 617, side 174. Det er en luftputebåt med massen 190 tonn som hviler på en luftpute med et horisontalt areal lik 920 kvadratmeter. Så la meg først skrive det. Altså, jeg har en masse M som er 190 tonn. Jeg kan skrive det sånn, eller sånn. 190 tonn, men jeg kan regne det om, tonn er ikke S-enhet, så jeg regner det om til S-enheten som er i kilo, og 1 tonn er 1000 kilo, så det blir 190 000 kilo. Det kan jeg også skrive 1,9 × 10⁵ kilo. Og så er arealet, da bruker vi symbolet A, det er lik 920 kvadratmeter. Kvadratmeter er S-enheten for areal. Og så siden det er en luftrutebåt og sånt, vi kan eventuelt lage en tegning. Så vi har havet, og så har vi luftrutebåten som jeg bare tegner sånn her. Og da har den en vekt, G, og det blir egentlig litt vanskelig å tegne arealet da. Hvis jeg, ja, så den tegningen har ikke så veldig mye, ikke til så veldig mye hjelp forbi i alle fall. I spørsmål A, så lurer vi på hvor mye høyere er lufttrykket under båten enn over. Så lufttrykket under båten enn over. Her kan vi bruke tegninga litt, og da tror jeg skal tegne alt litt større. Så jeg begynner med luftputebåten. Og så lager jeg meg et lite et lite rom under her, hvor det sånn her. Sånn at vi ser at det er den luftputa som den hviler på. Og da har jeg et trykk her inni som er PU, P under båten. Og så har vi trykket ellers, altså over båten, det er altså på utsiden av båten, det atmosfæriske trykket som vi da kaller for P0, som er det vanlige. P0 er den vanlige forkortelsen. Her kan det se ut som PO, som er P over, så det kan brukes på begge måter. PO er P0, P0 er trykket ved havflata vanligvis. Så vi lurer på hvor mye høyere er lufttrykket under båten enn over, så hvor mye høyere, det er altså hvor stor forskjell er det, og en forskjell det er en subtraksjon, altså minus. Så hva er det som blir det største, hvilket trykk er størst? Det blir nok PU, så da tar jeg PU minus P0, det blir en positiv verdi. Hvor mye er P0 minus, ja, PU minus P0, unnskyld. Så vi tenker bare egentlig at det er luft som er liksom sperret under båten, og den lufta får hele trøkket fra båten. Så hvor stor trøkk er det en båt som har en masse på 190 tonn, og den massen er fordelt da, eller altså den har et sporavtrykk som er på 920 kvadratmeter, den har et areal på 920 kvadratmeter. Hvor stort blir det trykket? Hvor stort blir PU? PU, det blir altså vekta G, altså vi sier kraft F, delt på areal. Hva er krafta her? Så da kan jeg tegne G-en min her igjen, som jeg glemte å føre på nytt på den nye tegningen. Altså, hvor stor er den krafta som båten
yter på underlaget, det er G som er gravitasjonskraft, altså med vekta fra båten. Vekt, husk at vekt, det er en kraft. Altså masse, det er uavhengig av om dere er på månen eller på jorda, det er hvor mye materie som er, som vi har, mens vekt, det handler om kraft, om gravitasjonskraft. Så den er avhengig av massen, men den er ikke den samme om man er på jorda eller på månen, for eksempel. Så kraften her, det er gravitasjonskraften, G, altså vekta, delt på arealet. Så vi kjenner arealet, vi kjenner ikke gravitasjonskraften, men det er en enkel regning, for det er egentlig bare liten g gange m. Så jeg kan skrive det rett inn her. Liten g gange m. G, liten g, det er 9,81 eller 9,8 meter per sekund i andre. Og m, det er 190, så jeg skriver 1,910 i femte kilo. Og så skal jeg dele det på 920 kvadratmeter. Så da finner jeg frem kalkulator. Og vi hadde altså 9,8 gange 1,90,000 gange 9, delt på, får se om den klarer det, nei, da må vi ta på nytt. 9,8 gange 1,90,000 delt på 920. Det blir altså 2023, som er rundet av til 2000. 2000. Og så må vi tenke, hva er enheten her? Jeg har brukt S-enheter. Da blir enheten på svaret, det er S-enheten for trykk, og det er pascal. Så det er 2000 pascal i forskjell. Og hvor mye er 2000 pascal? Er det mye? Er det ikke mye? Vel, P0, hvor mye er det? Atmosfærisk trykk, det er ca. 10 i femte pascal, altså ca. 100 000 pascal. Så det betyr her at PU, det er 2000 mer, altså 102 000 pascal. Her er det jeg gjør nå, det er liksom en refleksjon etter jeg har funnet svaret. Det er noe som jeg oppfordrer dere til å gjøre, og prøve å reflektere litt over hva svaret betyr. 102 000 pascal, så det er altså 2% forskjell, så det er bare trykket under den luftbyttebåten er bare 2% mer enn lufta over. Spørsmål B. Oi, akkurat, det var spørsmål B, beklager. Spørsmål B, hvor mange prosent av atmosfæretrykket utgjør denne trykkforskjellen? Det er altså 2%. Hvordan man regner på prosent, da tar man PU minus P0, delt på det som er referanser i dette tilfellet er P0, som er atmosfære, altså vi skal ha hvor mange prosent av det de kaller det atmosfæretrykket, jeg sier atmosfærisk trykk, men atmosfæretrykket da, det er det som er, vi skal ha prosent i forhold til atmosfæretrykket, så da må vi dele på P0. Vi tar forskjellen mellom de to vi skal sammenligne, og delt på den som er referanse, da får vi prosentforskjellen. Så det blir altså 2000, del på 100 000, og det er 0,02, og 0,02 det er 2%. Altså 2% betyr 2, altså prosent betyr delt på 100, cent fra latinsk 100, så prosent per 100, delt på 100. 2% betyr 2 delt på 100. Og 2 delt på 100 er 0,02.